Nej, prøv hende, prøv at se hvorfor. Det kan jeg søge. Hva er det du har valgt å bruke på plata? Dette er en Warwick FNA Jazzman. Ja. Fem strenger. Ideell bass til god musikk. Ja. Strengetykkelse. 0,45 til 1,35. 1,35 litt ekstra tjukk for å få ekstra punch. Når du spiller kjapt så må du ha litt mer punch rett og slett. Så. Ja, her har vi jo da, vi kjører det gjennom en Dark Glass B7K. Veldig good, veldig good. Og så kjøres det gjennom en kompressor, er det? Mm. Yes. Så Dark Glass er jo kanon. Sånn. Vi kjører jo litt distortion på, gjør vi, for å få det litt, litt skittent, men samtidig litt mer badass. Det blir jo bra det. Hvis du kjører clean bass, kan du fort bli litt kjedelig. Vi gjorde jo det på spawn-skiva, kjørte litt mer clean bass. Var det noe distortion der, kanskje? Nei, det var ingen distortion. Det ble bra bass, men du hører at noe kanskje mangler litt av og til. Men ja, så kjører litt distortion på, så blir det bra. Vi har allerede nær på tredje bånd, så jeg kan... Ja, men du kan jo bare... Jeg skal faktisk gå og vaske hendene mine en gang til, men nå tok Stian på. Nei, hva sier du det? For det smitter så jævlig. Nei, tog som faen. Altså, ikke til å si det at det tidligere ikke har vært fantastisk system, men det har tatt et langt steg videre. Absolutt. Det er sinnssykt gøy å se utviklingen kontra, altså, nå kontra det gamle materialet. Det har alltid vært en veldig høy kvalitet på det, men det er gøy å se hvordan du liksom på spåren. Altså, vi fokuserte kjempe mye på å være nesten en sånn death metal trio. Og sånn, det har tatt steget videre til dødsverk, som var ganske eksperimentell. Og så nå har du bare dette her som er veldig ekstremt. Jeg liker å tenke på dette her som teknisk svartmetall nesten. Til tross for at på mange partier her så forenkler man jo, vi forenkler bassen litt enkelte steder. Men samtidig er det jo mye mer riffing her og der, liksom. Som jeg har skjønt. Altså, det er jo mye kromatikk, disharmoniske greier du har. Ja, masse.